fra Anchorage fløy vi ut til Twin Lakes. En flytur på 1,5 time som gikk blant høye og mektige fjell i Alaskas villmark. I ødemarken. Ja, det skal bli herlig. Det skal bli gøy. Ja, det er fantastisk vær. Ja da. Ikke mygg. Nei, ingen mygg. Ingen mygg, bare fint vær. Yes, vi er klar på tur. Her ved Twin Lakes ligger hytten som Dick Pronicke bygde i 1968. Planen hans var at han skulle bo her i ett år. Men han likte seg så godt her i villmarken at han ble boende i hytten her i 31 år, frem til 1999. Da var han 82 år gammel når han flyttet herfra igjen. Vi satt sammen i kanoen. Og jeg er klar. Vi skal bare padle bort av vattnet her et stykke. Og slå leir første kveld. Fine elv å padle. Nå er vi klar for tredje dag. Har vi lagt inn i skauen her. Så skal vi videre nedover Chilicadrottene River. Ja, nå har vi båret kanoutstyr gjennom denne busjen her, og det var ikke enkelt. Og grunnen til at vi har båret, det var at det stod noen varselmerker lenger litt, rett opp i elven her. Men det viste seg at vi hadde ikke trengt å bære, for det var, vi har sikkert hengt opp varselmerker om det
de trærne stiger ut i elven her. Så de skulle vi komme forbi. Men nå er vi klare igjen. Skal vi videre nedover. Og vi har ikke sett noe dyr. Ikke bjørn, eller elg, eller ulv, eller noen ting. Så vi vet ikke om det er dyr her i Alaska. Ja, nå har vi kommet ned og truffet en gruppe fra Latvia, som er og fisker i elven her. De er 6 stykker. Og her er båtene, så de drar ned av elven der. 3 stykker, 2 i hver båt. Så nå har vi slått opp lavvåen i dag. Her med latvierne. Så vi skal dele leirplass i natt. Jeg skal videre, de også i morgen. Hyggelige og koselige folk. Men halvparten av bagasjen der, så brenner vi. Og så er hele elven full av trær og sterk strøm. Men vi kommer oss bort her. Her ligger et tre over elven. Så nå skal vi bare flytte båten over her og så padle videre nedover. Ja, det blir ikke mye filming når vi padler, men så det får bli når vi slår leir. Og da holdt på å skjære opptenningsved. Nå skal vi fyre bål og lage mat. Her er siste overnatting på Shilikadrotna River. For i morgen kommer vi ned på Mulshatna River. Så da blir elven mye større. Det har vært mye utforbakke her. Vi har tatt nesten 400 meter høyde på en uke. Så det har gått mye utfor. Det har vært utrolig lite dyreliv vi har sett. En ørn i dag. Ellers ingenting. Men her er nå en del elgspor, så Alaska-elgen har nå vært her. Jeg vet ikke hvor gamle de er. Og et sted har vi sett bjørnespor, men ellers har vi ikke sett noe dyr i det hele tatt. Skal vi slå leir igjen, klokken er 6:30, padler 2 mil og 2 kilometer i dag. Skal vi slå opp lavvåen inn i buskene her. Nydelig terreng her, flotte fjell og fin elv. I Alaskas villmark. Ja, her har Bamsefar vært på besøk i natt. Så har rett og slett gått løs på kanoen. Så vi må se
om det er mulig å få gjort noe med den, så vi kommer oss videre. Sånn, da vi tar kanonen helt fra hverandre. Så vi tar del for del. Så er vi klar å få den sammen igjen. Sånn, nå har vi spjelket og bøyd på stengene. Der er noen som er skjeve enda, men nå skal vi prøve å sette sammen kanoen. Skal vi se om vi får den til å fungere. Så det vi har igjen nå, det er hele posen med havregryn, og det var noe godt. For det kan vi leve på lenge. Og så har vi noen ferdigmiddager her. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 ferdigmiddager. Her lå maten da, oppi den sekken her, så den er jo... Og full, det var jo en liter med sojasaus, så den er jo kommet ut over alt. Så den har nå fått litt salt i seg. Men jeg tror vi skal bli ferdig så vi kan komme oss videre i dag. Vi har noe god tid. Så det er noe godt. Nå har vi satt sammen kanoen. Skjev og fel er den. Men vi har nå gjort det vi kunne. Får vi se hvordan den er på vattnet. Ja, kanoen som vi lappet i morges, eller i dag, har fungert helt fint. Så i dag har vi på 2,5 timer har vi padlet 1,8 mil. Men det vi har sett fryktelig mye av på turen nedover, det er beverhytter. Nå tør vi ikke å drikke vannet fra elven lenger. Så nå må alt vannet kokes i minst 5 minutter. Både det vi skal bruke til å drikke og til matlaging og tannpuss og alt sammen. Så nå blir det mye koking av vann. Men det er nok av det her i Alaska. Ja, her padler vi. Og så kommer vi forbi her. Så vindskogen her i en hytte. Så der må vi sjekke litt. Så vi kjøkker noen vakker hytte. Men han har sikkert tjent sitt formål. Gregory Chernak, New Story Oak. You can camp here, but please clean up before leaving. Men hvem vil kjempe her? Og her er elven videre. Vi skal nedover. Da ligger kanoen. Og bamser godt. På tur oppover langs elven. Så her skal vi campe i natt. Og Rolf, nå må du fortelle meg hva vi så når vi
padlet i dag. Padlet vi rett forbi en... Stor, fin bjørn. Han var ikke så stor. Brunbjørn. En brunbjørn. Han var ikke mer enn 10 meter fra oss. Og vi padlet forbi han. Men bjørn så ikke oss, men vi så den. Men vi fikk ikke tid å filme, for vi var i elven. Men det var kjempekjekt. Nå gikk det akkurat en brunbjørn forbi på andre siden av elven. Hæ? Ja. Nei. Skal se om han dukker opp igjen. Han kom akkurat ut derfra. Bare så gikk han bortover der. Og så inn i buskene bak der. Men han har fått heften av oss, så har han nok stukket av sikkert. Så her har Rolf fått fisk. Vår første fisk. Ja, det er en god middag det til to, ikke det? Nå har vi det godt, Rolf, ha? Å, nå har vi det herlig. Med pipe og en ny... Dropper kaffe. Og en nydelig kveld ligger vi her med bål og drikker kaffe og tar oss en pip og spist herlige fisk. Og fisk har vi spist og sjokolade. Fantastisk liv. Og vi ligger langt foran skjema. Så. Nei, det, kanskje vi bygger en hytte her og blir her? Ja, det er mulig. Vi får se når vi våkner i morgen hva vi finner på. Tiden vil vise. Tiden vil vise hva som skjer. Ja, her har vi en bever på vei ned elven. Så nå skal vi skutte nå. Fått oss beverhalet. I dag har det vært masse vind og regn og kaldt. Etter frokosten så lå vi i lavvoet, men den blåste ned. Så vi bare pakket alt og kom oss nedover. Så kom vi ned her langs elven, og her kom vi til en fiskecamp som heter Steyerhook River Lodge. Så vi gikk nå inn og spurte om å få sove her, men det var helt fullt. Men vi kunne slå opp teltet på marka her, og så har vi suttet her og varmet oss med bål, og nå er de inne og spiser middag, de andre. Herlig kjøttmiddag, men vi blir ikke invitert. De er fra Schweiz. Kjipe sveitsere. Så her har vi slått opp småteltene våre. Og så holder vi på å lage en enkel middag inni her. Den gryta er ikke vår, den er deres. Men de snakker ikke engelsk nå, en av de snakker pittelitt engelsk. Så det var ikke så mye de skjønte. Men en fin plass var det jo. Så vi ligger i natt, kommer oss videre i morgen. Men nå har noe været klarnet. Så nå er det sol bakom skyene her, så vi håper det blir bra vær i morgen når vi skal padle videre. I hvert fall ikke at det blåser så mye som det gjorde i dag. Se her har Rolf fått seg en til fisk. Kan du glise sånn for? Det er bare jeg slager under middagen her altså.
Da står middagen på grillen og godgjør seg. Skal vi kose oss med fisk i kveld også, som vi hadde i forgårs. Ja, nå har vi kommet ned på den siste elven som fører den fører ned til Dillingham. Ja, nå har vi slått leir igjen, og sånne spor er det nesten på alle leirplasser. Det er bamse, se og tråkker langs elven. Derfor slår vi opp teltene inn i buskasset, så ikke vi ligger så nært elven. Så nå skal vi koke oss middag. Og her renner elven. En utrolig stille kveld, ikke et vindpust. Two, three.
Så er vi i gang igjen nedover floden mot Dillingham. En solskinnsdag, fint og varmt. Og herlig å komme på vann igjen. Etter bjørnemøtet i går kveld. Både bjørn og elg. Ulvespor. Og ulvespor. Men ulven har ikke vi sett. Det som nå har skjedd, er følgende. Oppe i svingen her ligger en fiskecamp, og der padlet vi innom og snakket med han som var der. Og han sa at det er alt for farlig og risikabelt å padle de siste 4 miler inn til Dillingham. På grunn av tidevannet som kommer inn. Så det vil han absolutt ikke anbefale. Så det vi skal gjøre nå, det er at vi skal padle ned til en fiskecamp lenger ned her, og prøve å få de til å kysse oss inn med båt, eller at noen fra Dillingham kommer og henter oss. Og så fikk vi låne denne her i natt. En liten bu som vi skal ligge på. Der oppe ligger en fiskecamp. Og de har altså lånt oss denne her bua her som vi har overnattet i 3 netter. Men vi kommer ikke videre fordi at det er for risikabelt å padle inn mot Dillingham. Men nå skal de kjøre oss med båt inn til Dillingham. Enten i morgen eller dagen derpå. Så dette er 4. dagen vi er her. I natt så var det mye skyting opp med campen, fordi det var en svær grizzly bjørn som var rota der oppe. Og den har også vært her i natt. Her har grizzlyen gått i natt. Svære fotefar. Han som jobber på fiskecampen sa at han aldri hadde sett så stor bjørn før. Godt å være her. Og videre nedover. Ja, her er litt av Nusjagak-ruver. Dette er bare sideløp. Den, på andre siden av elven her, det er en øy. Og på andre siden av øyen, der går hovedløpet. Så det er en vanvittig stor elv. Ja, her har vi en fisk som vi aldri har smakt før. Det vil si, vi hadde den i går. Vi vet ikke hva den heter. Jeg har lest om den, men jeg husker ikke hva den heter. Bare filmer den, så jeg får finne ut når jeg kommer hjem hva type fisk det er. Den var i hvert fall utrolig god. Vi steikte i går. Det skal vi ha i dag også. Da er vi klar til å avreise til Dillingham. Så Michael kjører oss siste stykket inn til byen. Så er villmarkslivet over. Thank you.
godt. Det var jo varmt også.